De vil du synge med meg? Ja, du sa nei. Men vil de ikke, så skal de. Så nå blir det loddtrekning. Ja, det gøy. Det shopping her. Kan du trekke en sånn? Gi en ekstra applaus til Børge. Litt etterpå, litt etterpå. Ja, kom så. Hvordan har du det? Ja, ok. La oss bare få det over der, vet du. Kort og smertefullt.